Og så det heimeskolen da. Noen har nok tenkt det allereie at det jo må få konsekvenser, og nå er det slått fast. Ifølge forskere fra NTNU skriveferdighetene til førsteklassingene sett tilbake med et halvt år. Hvor skal vi skrive overskriften hen? Andreklassingene ved Brundalen skole husket godt hvordan det var da skolen stengt i fjor. Jeg synes det var litt kjedelig å ikke møte alle vennene mine og ikke leke så mye med det. Og man lærer liksom ikke like mye hjemme som man er på skolen. Nei, det er helt sant det Oline sier her. Forskning viser at førsteklassingene lærte mye mindre på hjemmeskole. Det vi så da når vi jämförde de här datamaterialen från 2019 och 2020 var att eleverna 2020 presterade långt mycket sämre. Så efter bara 6 veckors hemmaskola så motsvarade tapet som vi såg hos de eleverna bortemot ett helt semester. Forskaren hade i 2019 sett på skriveferdigheten till norske førsteklassinger. Året efter skulle de följa upp och som vi husker i 2020 ble det 6 ukers hjemmeskole på alle. Hva tror dere er lurt da, å begynne med når vi skal skrive? Ble dere overrasket over resultatet, at det var så tydelig? Ja, vi ble det, for at even om vi visste at eleverne kanskje fikk mindre opplæring, så trodde vi nok ikke at konsekvensene skulle bli så tydelige. Forskerteamet mener deres funn gir en tydelig beskjed til våre myndigheter. Skolestengning er ikke å anbefale. Det viser er at åtminstone for de her aller yngste elevene, så er det utrolig viktig at få være i skolen, at få være tett på sin lærere, at kunne spørre om det er noe man ikke skjønner. Så vi er jo da spent på å følge dem videre og se om det her har langvarige konsekvenser eller ikke, da. Eller om det er noe som jevner seg ut etter hvert. Enn du, Johan, lærte du like mye du av å være hjemme som det å være på skolen? Nei. Jeg synes det var litt passegreit å være hjemme da. Passegreit? Ja, det var litt gøy å ha litt hjemmeskole. Det som er fint med førsteklassinga er jo at vi har mange muligheter til å greie å rette opp noe av det tapte. Vi bevilger ekstra penger til for eksempel å kunne gi intensivopplæring til dem som har gått glipp av mye. Men det er jo også sånn at det tar ikke bare noen måneder å fikse det. Det må vi regne med at tar tid. Så det er viktig at vi sikrer at vi har gode tiltak over lang tid for å unngå at vi får generasjoner av skoleelever som har dårligere utgangspunkt enn andre videre i livene sine.